That's why I'm like that. Der er en stein, ja. Bare ikke kjøre i steinen der. Du må lære deg gire når du står på hjulet. Det har prøvd i går, men... Det har prøvd i går, men det er så jævlig tungt å få det. Bakbrems! Nei, det er min kjør.